Nei, jeg skal ikke si æsj til mat. Dårlig forbilde! Den ser veldig mye mer saftig ut enn hva den egentlig er. 50 forskjellige skinkemuligheter, og på vegetarfronten er det 3. Gjort 43 kroner for litt dritten her. Lukter brød. Det ser jo ut som en slags aknehud. It's a very similar. Det lukter nesten litt sånn tre. Kommer du jo nær av kyllingen din? Er det her det eneste dere har, eller? Åh, helene. Åh, det her var så vanskelig. Jeg klarer det faen ikke. Ja. Jeg skal være vegetarianer i en uke. Jeg spurte dere på Instagram om jeg skulle være kjøttfri eller colafri en uke, og det var så å si helt likt 4% mer eller noe sånt på kjøttfri, altså at jeg skal være veggis i en uke. Men med tanke på at det var så likt mellom cola og kjøtt, så kommer jeg også til å kjøre en uten cola uke også i nærmeste fremtid, sånn at da vet dere det. Men ja, det er jo populært å være vegetarianer og veganer og alt sånt der nå for tida, og det er jeg veldig glad for, fordi at verden og kloden vår trenger det egentlig, og jeg føler at dette her kan være en måte for meg å bidra på. Ja. Jeg har definitivt kuttet ned mer på kjøttspisingen min. Jeg har jo vært enormt glad i kjøtt, og jeg er jo for så vidt det enda. Men jeg har lest så mye, og verden utvikler seg, og ny informasjon kommer og alt sånt der, og det er jo ikke bra å spise så mye kjøtt som det vi gjør, og kloden vår går jeg på vei til å ha det bra. Hvis jeg finner masse erstatninger jeg synes er digg, så kommer jeg til å ha kanskje en eller to kjøttfri dager i uka fra og med neste uke da. Det blir veldig spennende. Jeg skal straks på et møte som jeg gleder meg veldig til, men før det så må jeg innom United, for de skal hjelpe meg litt om hvordan jeg kan gjøre det best på det møtet da. Så ja, jeg har laget meg frokost, 2 knekkebrød med ost og en banan. Så sier jeg skål. Ønsker meg lykke til. Jeg tror det skal gå bra, altså. Jeg kommer til å like det, jeg vet det. Jeg er oppvokst med en vegetariansk mamma, sånn at det skal nok ikke bli et problem. Så ønsker meg lykke til. Nå spiser jeg opp det her, stikker på møte, og så går vi og handler i en middag for uka. Low battery, faen. Du er så morsom. Takk. Det er en grunn til at jeg er venn med deg. Er det fordi jeg er morsom? Nei. Skal vi bare gå over? Ok. Nå i hvert fall skal jeg på Coop Extra for å kjøpe inn litt veggismat. Og jeg vet jo at det finnes masse bra erstatninger. Har du prøvd noe, Ole? Jeg har prøvd en bit ish. Kjøttdeig liksom? Kjøttdeig. Men jeg også har jo prøvd masse sånne sojapulser og nuggets, tror jeg det er. Og sånne der fish and chips, sånne der snitzelting. Ja. Og de er jo gode. Så kanskje det åpner opp en ny verden. Fordi greier det at, altså mye av det her er jo skikkelig godt. Men det er jo ingen av oss som kjøper det, fordi at vi har jo kjøtt på en måte. Hei! Der er du. Jeg må til frysedisken. Kjøtt. Kjøtt. Kylling. Tror du de har vegetariske ferdigretter også? Hvor er det de har vegetar da? Skalldyr, fisk, fisk, ferdigretter, ferdigretter, pizza. Har de ikke? Hvor faen har de? Er det her det eneste dere har, eller? Ja. 1, 2, 3, 4, 5 produkter. Er det de har? Ja, det har vi hørt om. Masse kjøtt. Halsans køkk, så jeg kaller det. Køkk, ja. Nei, hva skal man kjøpe her da? Det er jo ingenting av de her frist, jo. Ja, men da kjøper jeg heller de som ikke er fryst. Det her var et uskyldt utvalg. Ja, snitsel, får vi prøve det da. Da har vi en middag. Du gjør det enkelt for meg. Host på alt, så er det ingen som kjøper. Det er noe her jeg har kjøpt før. Her har du sånn vegetardeig, vegetarboller. Her er det litt mer da. Vegetarboller. Her er det sånn rødbetburger, de sier det er godt ja, for sånne ting. Ja, men jeg må jo bare prøve da. Soppburger da. Sopp? Hva er det her for noe? Hvorfor er det så helvetes dyrt? 43 kroner for litt dritt, nei. Men det her er sånn pulled pork. Det er sikkert digg å ha med i potetmos og sånn. Kommer du jo nær av kyllingen din. Her er de pølsene som jeg har kjøpt før. De er faktisk veldig gode. Jeg kjøper de her ned. Jeg vil ikke ha de andre der, de må jeg levere tilbake. Jeg kjøper de her bollene i stedet. De så litt mer appetittelige ut. Det var sånne der grønnsaksklumper, jeg orker ikke det. Men jeg er så enkel på det her, fordi jeg er sånn der, jeg vet ikke hva, ok, hva skal jeg ha til? Jeg kan ikke bare spi. Må jeg ha, det eneste jeg tenker på mye av det her er potetmos, liksom. Men jeg synes det var dårlig erstatning for kjøtt der. Det synes jeg var rart. Men jeg vet at de har det. Jeg vil se om de har noe vegetarisk pålegg. Det burde det jo være. Skinkegreier. Ja, her ja. Åh, med jalapenos. Det er digg. Du prøver den. Det er når man står i sånne her disker, man ser hvor lite utvalg det er av vegetariske produkter. Det er jo, hva da? 50 forskjellige skinkemuligheter, og på vegetarfronten er det 3.
Men jeg kjøper en sånn her, som er sånn jalapenos, for det er digg. Det er digg. Og så prøver jeg en sånn vanlig skinke også, som jeg kan ha majones min på, fordi det er sånn typisk meg. Frokosten min er skinke og majones. Her har du skinkeutvalget med kjøtt, og her har du for vegetarianer. Wow! Leverpostei har de ikke, vegetarisk leverpostei. Jeg vet det finnes. Jo, visst faen! Nei, hva er det her? Pastei-kjøket. Hva er det for noe? Jeg prøver den her, ja. Jeg tror det er vegetarisk leverpostei. Ser ikke det ut som leverpostei? Det er pastekake. De må handle alt fra Sverige, fordi ingen i Norge gidder å lage vegetar. Nei, jeg vet det. Jævla Norge. Jeg som lever på Fjordland hadde jo vært interessert til å se, har de noen vegetariske alternativer her da? Visst faen ikke. Kom det som et sjokk. Ingen fiskeprodukter heller som erstatning. Jeg skal ta med kvitteringen, så skal vi se hvor dyrt det her er i forhold til kjøtt. Så jeg kjøpte disse bollene her, og de kostet 53 spenn. What the heck? This better be good. Så kjøpte jeg også pulled pork. Det er jeg jo jævlig glad i, med hjemmelagd potetmos. Det er sykt digg. Denne kostet 68 kroner. Hva faen? Så kjøpte jeg også de pølsene her. De koster 44 kroner. Det er like dyrt som en gildepakke. Og her er det 5 pølser. Så kjøpte jeg disse snitslene her, og de koster 35, så det var jo en ok pris. Begge disse skinkene her kostet 17 kroner, så det er jo fair pris. Men jeg ser ikke hvor mange som er inne i dem, men jeg tror det er sånn 6 stykker eller noe sånt. Denne posteien her, som jeg håper er leverpostei, den kostet 35 kroner, så det var fett dyrt. Og til slutt så kjøpte jeg disse nuggetsene her, og jeg tror jeg altså har smakt disse før, og synes de er gode, men... Og disse kostet 45. Så mye av det her er jo definitivt mye dyrere enn hva jeg hadde brukt penger på, det vil si. Men for det første så er det jo bra, det er jo bærekraftig, fri for soya, hva er dette laget av? Rapsolje og eggprotein, ok. Og det er, ja, det er mye proteiner da, og det er bra for jordkloden vår, det er bra for kroppen min og sånn, så jeg får heller tenke at det blir verdt at det blir dyrere da. Så får vi se, så får jeg komme tilbake til dere når jeg har mitt første måltid. Da har jeg bestemt meg for å lage middag. Første middagen for uka, og det skal bli pulled pork. Med tanke på at jeg skal prøve å liksom holde meg borte fra alt mulig type kjøtt. Så jeg var nettopp på butikken nå og skulle kjøpe saus. Men det jeg ikke visste er jo det at i... Så å si all saus, så er det kjøttekstrakt, og det visste ikke jeg. Så jeg fikk ta peppersaus, den er det ikke kjøttekstrakt i. Men det var det i fløtesaus, og det var det i jegersaus, vanlig brun saus, rødvinsaus, som jeg ikke husker feil. Peppersaus, i hvert fall den her fra Toro, har ikke kjøttekstrakt. Så da er den clean for kjøtt. På Kiwi nå så fant jeg også vegetarlasang, grønnsakslasang, så det her blir jo spennende. Kiwi hadde litt annerledes utvalg enn hva Coop hadde. Så det var chill. Så det blir spennende å smake på den. Kanskje det blir middagen i morgen. Nå skal jeg i hvert fall lage den pulled porken her. Det ser jo veldig spennende ut, om jeg kan få si det sånn. Det ser jo ut som kjøtt. Men jeg kan jo prøve igjen og se om det smaker kjøtt. Det gjorde det ikke. Den ser veldig mye mer saftig ut enn hva den egentlig er. Revet erteprotein. Ja, vi krydrer den her litt ekstra godt, og så skal jeg spise det med potetmos og saus. Så da håper jeg at smaken forandrer seg litt. Jeg vet ikke. Altså, det lukter jo bare masse krydder, egentlig. Det lukter nesten litt sånn tre. Jeg vet ikke om jeg skal steike det, jeg har ikke peiling på hvordan jeg skal gjøre det her. Tilberedning varmes i stekepanne med litt olje i noen minutter. Krydder, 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 krydder. Ja. Ok, mer av smaken forsvant nå, som jeg krydret det som faen. Noe som er helt greit, for det smakte ikke så veldig godt. Men det som er at konsistensen er litt sånn spesiell, men det fungerer absolutt. Det er bare at det er uvant, det er det. Er det noe som er typisk meg, så er det å spise ting midt på natta. Og det pleier som regel å være makaroni og pølser. Jeg har litt lyst til å lage det med de... nye pølsene. Ja, så sånn her ble det da. De er veldig porøse. Det var liksom sånn, når jeg skulle skjære de to, så bare smuldret de, typ. Smaken er god. Jeg synes det er veldig likt vanlig pølsesmak. Eneste er konsistensen som er liksom størst forskjell nå. Så det funker fett. Det funker bra. Ja. Nå skal jeg se How I Met Your Mother mens jeg... spiser, og så tenkte jeg at jeg faktisk skulle lage en liten ASMR-video. Og så ses vi i morgen til frokost.
Bye! Guten Morgen, guten Morgen! Eller, klokka 2. Jeg må jo prøve ut de nye påleggene, så jeg lurer på om jeg skal prøve ut et knekkebrød med den greia her, og et knekkebrød med jalapeno. Det ser jo ut som en slags aknehud, eller noe sånt. It's a very similar. Jeg gruer meg til konsistensen på den jævla leverposteien. Altså, det her, ja, vi ser hva som skjer. Er det bare jeg som er dum, eller ødela jeg nå? Var det det som skjedde? For det, det her er ikke noe lokk, liksom. Ja, da har vi et problem. The vegan life is against me. Der, ja. Det ser ut som kattemat. Nei! Faen, det lukter skikkelig dritt. Ok, nei, jeg skal ikke si æsj til mat. Dårlig forbilde! Jeg skal ikke si æsj før jeg har prøvd, men jeg har jo ikke lyst til å prøve. Det lukter fett. Det lukter fett. Ok, jeg må bare smake. Herregud. Hell no. Jeg må kaste den. Da prøver vi denne her da. Altså, jeg trodde ting var godt, da. Den her lukter faktisk skinke, what the fuck? Den her lukter gilde, liksom. Ok, men jeg må smake det på knekkebrød. Ok, det var teit. Ja, den er jo oransje. Ikke noe galt med smaken at all. Den var faktisk veldig god. Dette er jo liksom erstatninger for pålegg man er vant til. Sånn at når det liksom blir en annen konsistens eller en annen smak, så blir det på en måte surrealistisk. Si for eksempel at du har helt melk opp et glass, og så sitter du og ser på film, og så ser du at noen drikker juice fra et glass. Og så tar du koppen din, og så av en eller annen grunn, så på grunn av det, så tror du at du drikker juice, men så drikker du melk, og så blir du sånn, pff, så spytter du det ut igjen, eller så blir du sånn, what the fuck? Og det er ikke fordi at melk er vond, men det er fordi at du trodde at det smakte noe annet. Og det er litt det jeg føler med den skinka her også, er jo at selve smaken er jo, den er jo kjempegod, og konsistensen er så som så, men det er det at jeg ser for meg at det er skinke, og jeg vet hvordan skinke smaker, så derfor så blir det litt sånn, men det funker. Skinka var god. Hva er den dritten jeg lagde av egentlig? Rapsolje og eggeprotein. Ja, det er deilig. Proteinkilde, bærekraftig og fri for soya. Er det fordi at folk er allergiske mot soya, eller hva er greia? Er det bra ting at det er fri for soya? Det jeg har lagt merke til med flest av de produktene her, er jo at datoen maten går ut, sånn den skinka der varer en måned cirka, og det er vel det en vanlig skinke gjør også. 3 uker, en måned eller noe. Så det er friske, bra greier inni her som blir dårlig med tiden da, og ikke sånn der kneiprød som kan ligge på loftet i et år, og så ser det fremdeles like bra ut. Da er det liksom, ok. Men nice, da spiser jeg noen knekkebrød med det, og så tar jeg sikkert noen med ost eller noe. Fordi at det er jo bare 5-6 skiver opp en sånn der, så jeg vil jo ikke bli kvitt alle på en dag. Og så må jeg også prøve den andre skinka. Den er litt mer, litt reddere for. Men ja, jeg skal jobbe litt med en video, og så skal jeg spise mat. Og så ses vi til lunsj, eller til tidlig middag, eller noe sånt. Ja, nå jokser Nelly her. Jokser hva? Nei, jeg tullet bare med at det var din mat, men det var jo ikke det. Kan jeg ha kylling? Ja. Nei, ikke nå. Da er det tid for middag med Tonje. Men som den gode ambassadøren jeg er for Domino's, så må jeg legge ut at Domino's har sånn weak ting. Så jeg måtte bestille pizza, men jeg har gjort en vegetar. Dette er min side, og her er Tonje sin side. Fuck deg. Så her har jeg ananas og mais og sopp og løk. Ja, det er det jeg har. Det var veldig trist å ikke kunne bestille mer kjøtt, for det pleier jeg å gjøre, men skål. Over og ut. God morgen, folkens. Det er onsdag i dag, og jeg er snart halvveis. I morgen er vel halvveis eller noe? Er det sånn man regner frem til søndag? Tror det. I hvert fall, nå så skal jeg for andre frokost bra ha min jalapeno skinkeskiveting. Og så skal jeg ha vanlige skinkeskiveting, som jeg ikke har smakt før. Det som er litt gøy er at den jalapeno-skinkegreia, den lukta skinke når jeg åpna pakka, mens skinka lukta servelat når jeg åpna pakka. Så det var litt sånn spæs. Og så har jeg jo Sef da, sjokoladepålegget, eller sjokade da, det synes jeg er sykt digg. Og så ser jeg litt på TV før jeg skal videre ut i byen for å
kjøpe ny mobil. Jeg skulle egentlig stått opp for flere timer siden, fordi jeg hadde time hos psykolog i dag. Men jeg har sovet så jævlig dårlig natt, så jeg måtte utsette det. Det kan hende at det blir middag i byen. Jeg håper ikke det, for jeg har kjøpt inn så mye vegetar, så jeg må få spist det opp. Men det er jo bare å kontrollere seg selv og si at jeg skal spise når jeg kommer hjem. Eller? Det er ikke så vanskelig. Men vi ses etterpå. Nå har alle sammen kommet seg hjem fra Telenor, holdt jeg på å si. Jeg kjøpte veldig mye annet også, da. Vil dere se? Ja, nå har jeg jo fått meg ny telefon, og det er kjempedeilig. Jeg har allerede mistet den. Hvor faen er den igjen? Herregud. Jeg kjørte jo en spørsmålsrunde, holdt jeg på å si, på hva slags mobil jeg burde ta. Og det ble en iMac. iMac, ja. Ikke iMac. Det ble en iPhone XS Max. Dritfornøyd. Og mens jeg ventet på at de skulle overføre, så kjøpte jeg meg litt andre greier også. En sånn Secret Garden-bok som man kan fargelegge. Jeg har lyst på det dritlenge, så jeg kjøpte det. Pluss disse her, og jeg trodde det kom til å bli sånn 200-300 kroner. 600 spenn! Hva faen? Men det er jo en investering da, så nå blir det mye fargelegging og får litt sånn ro i sjela og sånn. Så kjøpte jeg også nye sko, fordi jeg har bare et par partysko, så da har jeg et par til. Og så kjøpte jeg sokker, som jeg kan ha i de skoene her. Også dette dekselet her til telefonen, fordi jeg må ha deksel. Også noen strikker, så det var det. Men det her er jo en matvlogg, så jeg tenkte at middagen min, om jeg er klokka nå, har lotte cirka, så da blir det ferdigrett lasagne, grønnsakslasagne. Satser på at det blir bra. Det ser jo ut som en lasagne, da. Den var god. Veldig mye tomatsaus, og mye sånn paprika og sånn i. Den var litt sterk også. Den var kjempegod! Det var veldig merkelig måte å lukte på. Kreativ breakfast. Jeg er også her. Jeg får ost. Ja, det kan ikke veganere spise. Men du er vegetarianer uke. That's correct. One point to Tanya. Skal vi se da om vi finner noe vegetar her. Det er pizza vegane. Er det det eneste? Det er masse vegetar her da. Det står vegetar. Åja, tror jeg skal ha den her. Mozzarella, pecorino, vet du hva det er? Parmesan og gorgonzola. Hva skal du ha? Lyst på den, Lego. Ja, ta den da. Med begge to kjører vegetar i dag. Ja, high five for vegetar. Vet ikke, men jeg er så utrolig slapp i dag. Og jeg bare lurer på om det kan ha noe med å gjøre at jeg ikke har spist kjøtt på 4 dager. Fordi jeg mener å huske at jeg så på en svensk youtuber som gikk til vegetarian. Og en av de første symptomene hun kjente var at hun ble sykt sliten og trøtt i kroppen. Så jeg lurer på om det er det som skjer nå. Det er jo litt næring og proteiner i kjøtt som kroppen kanskje blir sjokkert over at den ikke får da. Du har ikke ventet deg til det. Kroppen har en helt ny ting å vende seg til. Ja. Så plutselig så var det fullstopp. Ja, men vi får se. So, here's the pizza. Vi begge to bestilte. Det lukter helt nydelig godt da. Det er masse forskjellige oster her. Ja, sant. Den er nydelig. Den var kjempegod. Mhm. Kanskje jeg bare sier det flere ganger? Ja, jeg elsker. Nå er det tid for middag, så da blir det pølse. Jeg skal videre ut på quiz snart, så det blir bare en kjapp rett før jeg drar. Jeg har snakket med en del vegetarianere i dag, og de sier at det er veldig vanlig å bli slapp. Ja, de mener at jeg spiser for lite da, så det kan være derfor. Jeg får prøve å spise litt mer frukt og grønt, for å være så slapp som det her orker jeg faen ikke helt til søndag, for å være ærlig. Så får vi se. Men de pølsene her er sykt gode. Jeg måtte kaste pølsa, for den var plutselig ikke noe god her likevel. Men jeg har jo smakt den før da, men ikke pølsebrød, det var kanskje derfor. Men den smakte skikkelig beskt plutselig. Åh, men jeg har jo ikke noe mat. Altså, jeg har jo sånn nuggets og sånn da, kanskje jeg skal lage det. Jeg bare, åh, vegetar, jeg vil ikke ha vegetar. Jeg vil ha brødskive med salami og jøyk og boller. Åh, det her var så vanskelig, jeg klarer det faen ikke. Jeg må det. Mener du det? Skal du gi opp? Nei, jeg skal ikke gi opp. Åh, men jeg vet ikke hva faen jeg kan spise. Jeg har snitsler, men jeg har ikke potetmos. Jeg har vegetarboller. Nuggets. Jeg kan prøve å lage nuggets da. Ok, nå sitter jeg her med 4 nuggets. Lukter brød. Jeg har rømme her, fordi jeg elsker å dyppe alt i rømme. Smakte ingenting. Men da får jeg i hvert fall i meg noe. Det smakte faktisk ingenting. Ja, det smaker ikke brød engang. Det er mindre smak enn brød. Synes du det smaker noe? Det smaker som der friterte ting smaker. Herregud, hvem som lager sånn mat? Det er som å krydre en brødskive. Ja, ja.
Det er noe litt i hvert fall. Jeg tenker siden jeg har så lite energi og sånn. Jeg har kjøpt en Red Bull, ikke det at det skal gå på min energi sånn generelt. Men jeg har også kjøpt banan, eple, jordbær. Bare sånn for å få meg frukt, for at det er elendig. Til dere som har sett Frisa-vloggen, dere vet at jeg akkurat har vært hos Frisa. Det er i hvert fall på tide med middag. For å være ærlig, det er fredag i dag, og det er to dager igjen til jeg er ferdig. Og jeg gleder meg. Neste gang, nødvendigvis kanskje ikke all in med å bli vegetarianer, men neste gang jeg har lyst til å bli litt flinkere på å bli veggis, da, eller på å spise mer vegetariansk mat, holdt jeg på å si, så skal jeg gjøre mye mer research enn det jeg har gjort nå. For at jeg føler at i dag så har jeg mye mer energi da enn hva jeg hadde i går. Og det kan jo være for at jeg startet dagen med banan, eple, jordbær. Jeg har også kjøpt litt sånn rett i koppen. Tomat, mozzarella-suppe, blomkålsuppe og grønnsakssuppe. Men hvorfor står det at den her ikke er vegetariansk? Det står vegetariansk. Vegetariansk, forstår du ikke det her? Tomat, mozzarella, suppe med pasta. Den er vegetariansk, den her også. Kan inneholde spor av egg. Så den her er egentlig vegetariansk, men den blir ikke helt vegetariansk, fordi at det kan hende at den inneholder spor av egg. Kan ikke jeg spise den eller noe, da? Nei, hvor blei jeg suppa mi? Fy faen, kødder du, eller? Den havna inni der, er du fucking seriøs? Der nede havna, hva faen? Åh, jeg måtte bare ha håret strikk. Og så kan jeg ta ut de her. Men jeg tenkte jeg skulle lage meg litt mat, og det jeg vurderer er, nå har jeg kjøpt meg potetmos, så jeg vurderer en sånn snitsel, men etter jeg smakte på den der nuggets-greia som smakte mel, så er jeg ikke så jævlig gira på denne her heller. Men jeg må spise den, og jeg, altså hvis jeg venter til neste uke, kommer jeg ikke til å spise den, jeg må spise den en uke her. Jeg har også kjøpt vegetarboller. Jeg kan jo ta en snitsel. Og så kan jeg også smake på disse bollene her da, som er liksom, fordi det er ganske mange. Så smaker jeg på begge deler, og så har jeg det hun har gjort liksom. Jeg vil beklage for at jeg er så jævlig negativ, og så sur og gretten, og så dårlig innstilt til det her. Men det er fordi at, for det første så har det at jeg ikke har spist kjøtt på 5 dager, har gjort en innvirkning på kroppen. Og det er ikke bare noe jeg sier, det er, jeg har lest om det, at kroppen forandrer seg, man blir slapp, humør forandrer seg. Og så videre. Og jeg merker stor forskjell på kroppen min. Det positive jeg merker er at jeg føler meg renere. Jeg føler meg mer clear. Men det negative jeg merker er at jeg ikke, altså jeg kan for lite om det her. Og jeg savner kjøtt. Og det må jeg få lov til å si. Fordi jeg vet at altså, er det noe man ikke skal kødde med, så er det vegetarianere og veganere. Det er no nada. Og det synes jeg er så jævlig teit. Fordi at folk må, akkurat som jeg som kjøttelsker, jeg må få lov til å spise kjøtt. Og jeg respekterer vegetarianere. Og derfor så ønsker jeg også det samme tilbake. Og jeg vet at med en gang jeg sier at jeg liker å spise kjøtt, så kommer det folk og bare, å herregud, ja. La meg være negativ. For meg, frem til nå, så er ikke den veganske eller vegetarianske livsstilen noe for meg. Jeg kommer definitivt, jeg har funnet. Sånn som for eksempel den grønnsakslasangen, synes jeg var dritgod. Den kan jeg lett lage en gang i uka, liksom, og ha som en kjøttfri onsdag, for eksempel. Åh, jeg vil bare ikke ha den der jævla bedre hviter vegetarianeren i kommentarfeltet mitt, som forteller meg blæh. Jeg vet selv at jeg skal gi det her, at jeg må holde på lenger for å kunne forstå, for å kunne lage matretter, og for å kunne nyte denne livsstilen her. Jeg vet at det tar lengre tid enn en uke. Fullt klar over det. Jeg gjør det her som et prosjekt på YouTube fordi jeg har lyst. Ikke fordi at jeg er så jævla nysgjerrig på vegetarverden, for det er jeg ikke. Og sånn er det. Om jeg får 100 dislikes for akkurat den lille ranten her, fair enough, men da vet dere hvertfall hvor dere har meg hen. Og det er det som teller for meg. Nå skal jeg lage meg vegetarsnitzel og grønnsaksboller. Skal prøve å tenke at det kan hende at det er godt. For alt jeg vet, så kan det være min nye livrett. Det får jeg vente og se. Jeg har alltid vært åpen om nytt kosthold eller ny mat. Så ja, vi får se hvordan det her går. Sånn ser bollene ut. Det ser ut som store brødsmuler. Mmm, disse krydder er bra. Det lukter som nuggets. Ok, det er bra. Jeg tror jeg tar litt ekstra boller, jeg. Og så har jeg saus til peppersaus. Jeg vet ikke om det funker, men vi prøver. Lifehack til de som liker hjemmelaget potetmos, men kjøper på butikken. Ha opp litt muskatnøtt, for det har man jo oppe i hjemmelaget potetmos, og den smaker mer hjemmelaget. So, here's the food. Nå så skal jeg se på lovlegg. Jeg skal begynne på episode 8. Så nå skal jeg sitte med det lille bordet mitt her, som jeg er veldig fornøyd med. Jeg anbefaler aldri. Det koster sånn 150 kroner på IKEA eller noe. Skal vi se da hva det greiene her smaker. Vi prøver bollene først, for det er de jeg tror er best.
Det føles ut som jeg spiser kjøtt når jeg spiser i bånden her. De her var så gode. Vi deler de opp og ser hvordan de ser ut inni. Sånn ser de ut inni. Litt sånn samme farge som håret mitt. Men de her, med potetmos og saus, og alene også. Det beste jeg har smakt til. Ok, så har vi snitseren da. Den har litt annen konsistens enn nuggetsene. Ja, den var god den også. Men jeg tror sausen gjør mye. Men det var sykt godt, så deilig. Nå kan jeg slappe av med et ordentlig måltid. Jeg kjøpte også epler, så jeg kommer til å spise det også. Så det blir nice. Nå skal jeg se på lovlegg og kose meg med maten min. Jepp, folkens. Da er det lørdag morgen, og jeg skal spise mitt offisielle vegetarianske junkfood-måltid. Jeg har bestilt fra Max, og jeg er veldig nysgjerrig på den maten her. For det første så har jeg bestilt jævlig mye chili cheese. Jeg elsker chili cheese. Løkringer har jeg også bestilt, og jeg har bestilt en... Jeg har bestilt to vegetarburgere, fordi jeg ville prøve litt forskjellig da. Så den ene her heter Crispy Mexican Chili and Cheese. Den så jo ikke så flatterende ut. Men her har vi vegetarkjøttet da. Så den lukter digg. Jeg måtte bytte til mobilen, fordi kameraet mitt gikk tom for strøm. Men det kjøttet smakte liksom kjøtt. Mmm, ternekast 4. Åh, veldig sterk. Nei, jeg kjøpte ikke to burgere. Men jeg kjøpte, jeg husker ikke hva det her heter, men jeg elsker den friesen de har her med sånn løk og dippa. Den er nydelig. Så nå skal jeg kose meg med friends. Vi får nytt igjen for tredje gang. Det er bra. Det er lørdag der. Siste dag er i morgen. Jeg har klart meg greit frem til nå. Nå har jeg funnet ut vegetariansk junkfood, det er nice. Er det forresten noen som har smakt noen av burgerne eller vegetariantilbudet de har på Max? Gjerne skriv i kommentarfeltet hva deres favoritt er, så prøver jeg gjerne det. Der sprakk jeg. Vet du hva? Hele denne vegetariangreia, jeg får det ikke til å funke. Helt ærlig, så holdt jeg på også å kjøpe meg burger i natt på vei hjem. Men jeg tenkte at, hvis jeg bare kan i hvert fall si at jeg klarte det dagen før. For det var jo det jeg gjorde. Jeg klarte det dagen før, jeg var på siste dagen nå. Jeg har ikke noe motivasjon for å finne ut av greier jeg skal lage. Det jeg har kjøpt synes jeg smakte dritt. Og jeg bare vet ikke hvordan jeg krydrer det, og jeg vet, altså. Så jeg vil gjerne prøve ut det her igjen kanskje en annen gang. Som jeg har sagt tidligere i denne videoen her, da trenger jeg tips og research. Så hvis du er vegetarianer, eller veganer, eller whatever, så gjerne skriv til meg noen tips til hva jeg burde gjøre. Fordi at jeg synes dette har vært kjempevanskelig. Jeg forventet faktisk mye, mye mer av meg selv, ettersom at min mor har vært veggis siden jeg var yngre, mye yngre. Ja, så det jeg har laget her er croissant med kokt skinke og ost. Og jeg satt og tenkte sånn, ok, hvis jeg må bare prøve å klare det i dag, så tenkte jeg sånn, ok, men hvis jeg tar ost og den skinka jeg har i kjøleskapet, så ble jeg sånn, så ble jeg så dårlig humør. Vet du hva? Jeg har vært flink. Jeg har klart meg uten kjøtt i 6 dager, og det er jeg fornøyd med. Jeg er fornøyd. Helt ærlig, så trodde ikke jeg at jeg kom til å klare en hel uke. Og det gjorde jeg heller ikke. Jeg var en dag unna, så er jeg stolt av meg selv. Det har vært en reise. Jeg har vært så slapp. Og så sur, for jeg har ikke visst hva jeg skulle gjøre. Men jeg har fått prøvd å kjøpe en vegetar til mat hjemme. Jeg har fått prøvd å bestille vegetar på restaurant. Jeg har bestilt fra junkfood-steder vegetar. Det er ikke min greie. Ja, kanskje det åpner verden litt for at jeg kan være litt mer nysgjerrig, fordi jeg vet at det er mye god mat der ute. Men sånne erstatninger, det var dritt. Fordi jeg er langt ifra det samme, og det funket ikke for meg. Så jeg håper at dere respekterer det, fordi at det er ikke... Jeg vet at dere, som sagt, at dere kommer til å si at dette her tar mer enn en uke å vende seg til. I know. I'm not a stupid person. Jeg vet at det tar det mye lengre tid, men nå skal jeg se Heimebane. Jeg har 3 episoder. De 3 siste episodene av sesong 2 som ikke har jeg sett. Ok, men tusen hjertelig takk for at dere fulgte med meg på denne reisen her. Veldig gøy å prøve noe nytt. Det har vært fett å gjort det her om til en slags serie. En uke uten. Så kan dere skrive i kommentarfeltet hva dere vil ha nå. Jeg har allerede tenkt på en uke uten cola, så det er ikke noe vits å skrive. Hvis dere kommer på noe annet.
Eller at jeg kan ha 3 dager i stedet for en uke, for da er det mye lettere å gjennomføre. Selv om det er gøy for dere å se en uke, liksom. Men jeg føler at man mister poenget så jævlig i slutten av uka. Tusen takk for at dere fulgte med på videoen. Og så snakkes vi i neste video. Ha det!